Ny norsk messingkvintett ville eksperimentere med elektronisk musikk og lyder fra messinginstrument. Da ble de oppmerksom på min serie Multimorph, som har gjort nettopp dette. Her blir mikrofonene brukt nærmest som mikroskop på lydbildet, og en kan gå veldig tett på smålyder og få de enda sterkere fram, bedre fram enn musikeren selv kan høre de. Og i tillegg til å da legge på avansert elektroniske effekter. Hele Multimorph-serien har vært et samarbeid med lyddesigner og programmerer Torolf Tuestad. Og nå får vi en helt ny start med video- og lyskunstner Evelina Denbakke. Og jeg ser frem til dette samarbeidet med disse fine folkene.